Ok, da skal jeg gå gjennom tabellen som står på side 14 i læreboka Mediekommunikasjon 2 med opplevelse som metode, som er utgitt av Siri Ødegård og Inger Hobeck, eller de er forfatterne, og så er det gitt ut på Gann forlag. Boka som jeg har her, den er fra, for å være helt nøye, det opplaget er 2008. Denne modellen her, den har nok blitt introdusert ganske tidlig i utdanningsløpet, men det kan være greit for de som ja, gikk på VG1 og nå sitter på VG3 og så tenker, ah, hvordan var det her igjen? Eller kanskje så er du VG1-elev og har aldri sett den før. Den er egentlig veldig enkel og bare en måte å sette opp på for at vi skal kunne jobbe med å skille mellom massekommunikasjon, gruppekommunikasjon og personlig kommunikasjon, og så prøve å avgrense hva er det som kjennetegner de ulike kommunikasjonssituasjonene. Og det er selvfølgelig sånn at når man skal sette opp virkeligheten i en tabell på tre kolonner, så vil man oppdage at virkeligheten nok ikke er like enkel å organisere som det er å sette, liksom, som tabellen inviterer til. Så hensikten her er egentlig ikke å si sånn er det, men forsøke å avgrense litt grann og si det blir mer eller mindre grad av. Sånn at når du skal bruke denne her modellen her, så skal ikke du si ja, men det passer ikke. For det er hverken gruppekommunikasjon, personlig kommunikasjon eller massekommunikasjon. Fordi et eller annet ikke passer her, sånn, så kan du si, i stedet kan du si det passer ikke helt, men det ligner mest på en av disse kategoriene. Og når du da forklarer hvorfor det ligner mest på en av disse kategoriene, men samtidig ikke ligner helt, fordi den kanskje har trekk fra den andre kommunikasjonssituasjonen, vel, da viser du at du forstår og kan bruke en modell, men også tenke ut ifra en modell og bruke den som verktøy for tanken, uten å si det passer ikke inn i skjema. Virkeligheten passer veldig sjeldent 100% inn i skjema. Men allikevel så er det altså nyttig å sette opp virkeligheten i et skjema for å klare å organisere det på en best mulig måte. Ok, vi går i gang. Massekommunikasjon. Vi sier i hvert fall om massekommunikasjonen at den er enveis. Det vil si det er få sendere, og det er senderen sender sitt budskap til mottaker. Altså vi husker den der klassiske prosessmodellen. Sender sitt budskap til mottaker. Enkelt og greit. Det er lite tilbakemelding. Det vil vi jo se helt nederst her. I massekommunikasjonen så er det lite tilbakemelding. I gruppekommunikasjonen så er det... Kan det være enveis? Altså, vi har alle vært i et klasserom der det bare er læreren som snakker, og ingen svarer. Enten fordi elevene ikke vil si noe, eller fordi at læreren ikke gir rom for at det er plass til å si noe. Men uansett, vi har også vært i klassesituasjoner hvor deltakerne eller mottakerne i gruppa er aktive og gir mye tilbakemelding. Og poenget med gruppekommunikasjonen er jo nettopp det at den åpner opp for og gir rom for tilbakemelding. Men allikevel så er det viktig at vi husker at kommunikasjonen som foregår i en gruppekommunikasjonssituasjon er asymmetrisk. Og med det så mener vi at forholdet mellom avsender og mottaker ikke eller sjeldent er likeverdig. Altså vi har en rollefordelingen her er at avsender har større makt eller større autoritet enn mottaker. Det er ikke symmetri i forholdet mellom mottaker og avsender, det er asymmetri. I personlig kommunikasjon her så har vi at den personlige kommunikasjonen er toveis. Vi har jo selvfølgelig situasjoner hvor du står og snakker med noen, eller du står og lytter til noen i en
samtale og føler at du aldri kommer til ordet. Men vanligvis så tenker vi oss at når vi snakker med noen personlig, så er det rom for dialog, altså tilbakemeldingen mellom sender og mottaker her, den går frem og tilbake, det er pingpong. Og det kan vi også da trekke inn her nederst, stadige tilbakemeldinger, det kjennetegner den personlige kommunikasjonen. Det som også da er viktig å få med seg, at dette her har jo noe om å gjøre med hvor mange mottakere man har. I massekommunikasjon så har vi mange mottakere. I gruppekommunikasjon så har vi flere mottakere, altså massekommunikasjon heter jo masse, fordi det er en masse av mottakere. Mens gruppekommunikasjon har flere mottakere, mens i den personlige kommunikasjonen er det en eller flere, men det er ganske få. Og det er jo selvfølgelig sånn at antall mottakere er med på å avgjøre muligheten for å kunne få mottakeren å kunne gi tilbakemelding, eller ta overta senderrollen, hvis vi tenker på den måten. Det som også kjennetegner massekommunikasjon, er at vi har profesjonelle sendere. Altså de som jobber i fjernsyn, radio og avis, de har det som jobb å kommunisere ut til massen. Mens i gruppekommunikasjonen så kan dette variere. Noen har som jobb, altså en lærer har som jobb å kommunisere til elevene, mens i andre sammenhenger så har man frivillig arbeid, og det er på en måte ikke jobben å kommunisere. Det som kjennetegner den personlige kommunikasjonen er at den som regel ikke er profesjonell. Men ikke sant? Man er privatpersoner, og man snakker sammen, og man prøver å ha en dialog, og man prøver å ha et likeverdig forhold seg mellom det, og ikke alltid man har det heller. Men samtidig så er det et veldig godt eksempel i læreboka, hvor du kan bli oppringt for eksempel av en telefonselger, som jo da har som jobb å kommunisere med deg, og kommunikasjonen er privat. Og hvor den profesjonelle selgeren da imiterer eller simulerer en sånn privat, ikke-offentlig, vennskapelig tone. Sier sånn, hei Petter, har du tenkt på hvor mye telefonen din virker? Nei, hvor mye din telefonen din koster, og så videre. Sånn at vi har jo situasjoner hvor den personlige kommunikasjonen hvor det er sånn at senderen da er profesjonell. Men vi vil jo også da si at sånne situasjoner, da føler vi at den kommunikasjonssituasjonen er ikke ekte på en måte. Altså dette personlige brevet fra en eller annen person i Nigeria som vil så gjerne at du skal hjelpe familien hans med å flytte masse penger fra en konto til en annen, er jo i en sånn, å kjære deg, veldig personlig, men du tenker jo allikevel at her er det noe lureri. Så vi tenker oss at den personlige kommunikasjonen først og fremst er ikke-profesjonelle sendere. Der er det ikke-profesjonelle sendere. Det som er helt sikkert, det er at den personlige, den massekommunikasjonen, den krever et medium. Da er vi her. Altså, kommunikasjonen er mediert. For å drive med massemediene så må vi ha medier, og for å drive med massekommunikasjon må vi også ha medier. Vi må, selv når vi skal kommunisere til en gruppe på en konsert, så kan man jo si at her har du en stor forsamling om en masse, men da medieres det gjennom høytaleranlegg og så videre. Så massekommunikasjonen den er mediert, den krever et medium. Gruppekommunikasjonen kan både skje med eller uten medium. Vi kan bruke høyttaler, vi kan bruke internett og chattesituasjoner eller, og så videre. Altså, det er mange løsninger her, men vi kan også la det være. Så det kan være både og. Den personlige kommunikasjonen krever vanligvis ikke et medium. Men samtidig så har vi jo sms'er, og vi har jo brev, e-post, telefonsamtaler og så videre, som gjør at også den personlige kommunikasjonen er mediert. Og
vi kan huske, vi må huske på det at i økende grad er kommunikasjonen vår mediert gjennom et medium og preges av det. Utifra at det er visse ting man sier, kan si på SMS som man ikke kan si i andre sammenheng, eller kanskje egentlig omvendt. Det er visse ting som man ikke kan si på SMS, fordi at det vil være utidig eller upassende å bruke mediet til det. Når vi da snakker om massekommunikasjonen, så er det jo sånn at den er offentlig. Alle, den er åpen for alle. Mens gruppekommunikasjonen her, den er halvoffentlig. Vi kan ha gruppekommunikasjon på nettet, for eksempel. Alle får ikke lov til å være med i den og den Facebook-gruppa, men alle de som er med, de er med. Vi kan ha møter hvor bare medlemmene får lov til å komme, og så videre. Men gruppekommunikasjon kan også være privat. Den personlige kommunikasjonen, den mener vi er privat. Først og fremst privat. Den hører til den private arena. Så nå har jeg altså gått gjennom det som er hovedkjennetegnet med de tre ulike kommunikasjonsformene, eller de ulike kommunikasjonssituasjonene, som på en måte, hvor vi snakker om enten er det massekommunikasjon det er snakk om her, eller er det gruppekommunikasjon og personlig kommunikasjon. Og jeg er helt sikker på at hvis du nå skal prøve å anvende disse her på en måte definisjonene på bestemte kommunikasjonssituasjoner, og prøve å si hva slags type kommunikasjon er det snakk om her, så vil du oppleve at det er overlappinger eller gråsoner, og at det ikke er 100%. Men som jeg sa innledningsvis, denne tabellen her er laget for at vi skal prøve å kunne lage kategorier for å kunne diskutere i hvilken grad de ulike kommunikasjonssituasjonene hører hjemme i de ulike kategoriene, for da å kunne best forstå hva som kjennetegner bestemte situasjoner. Ok, vi har en situasjon. Snakker vi om en personlig kommunikasjonssituasjon her, eller snakker vi om en massekommunikasjonssituasjon her? Kanskje litt av begge deler, eller kanskje det er en gruppekommunikasjon. Ja, er det egentlig gruppe, eller er det mer privat? Ja, det er sånn vi skal bruke denne tabellen her.